Men det handler jo det om å bare, vet du hva, å gi rett og slett han i andre, å ha trua på hva du selv ønsker, og hva er det du egentlig har lyst til å gjøre her i livet. Ja, kjære lyttere, våre ørevenner der ute, kjære seere, vi er tilbake, vi vet du, som alltid på en onsdag. I dag skal vi snakke litt om droneflyving, og i dag så har vi fått med oss en gjest til å hjelpe oss med det, hvordan man skal fly, hva man ikke skal gjøre kanskje, for det har du vel lært en del om. Velkommen til studio, Denner Gatpo. Tusen takk. Du har vært droneflyver i noen år, men du er jo ikke opprinnelig fotograf eller videograf eller noen sånne ting. Nei, det er ikke. Fortell litt om bakgrunnen og hvordan du begynte med dette her. Ja, hvordan jeg begynte med akkurat det med drone. Ja, det startet egentlig med at jeg skulle på ferie. Og så tenkte jeg skulle kjøpe meg en drone. Og det gjorde jeg da en uke før. Og så hadde jeg en kamerat som var ganske flink til å fly drone, så jeg spurte han om han kunne hjelpe meg, hvordan jeg skulle navigere den og hvordan jeg skulle bruke den. Få litt krasjkurs. Ja, egentlig, rett og slett. Så det sa han ja til, så vi dro opp til Grefsenkollen noen dager før jeg skulle reise, og da skulle jeg til Italia. Og så tok jeg med meg dronen til Italia, og dro på, da med kjæresten min da, på et sted som het Punta Salinas, et veldig høyt kjent utsiktspunkt over en av de flotteste strendene jeg har sett på Sardinia. Og det var vel egentlig der det startet. Vi haiket vel i 4 timer, det var en lang tur, det var 40 varmegrader, det var liksom bare oss to. Og så kommer vi oss til toppen endelig, og mens vi utnytter utsikten og bare sitter der og ser ut, så flekker jeg opp dronen og begynner å fly. Og hun var jo veldig tålmodig, for der ble jeg nå stående i 1,5 time i 40 varmegrader, og liksom måtte ville gjøre det jeg hadde lyst til, og hun var kjempetålmodig. Så jeg filmet, og jeg merket at jeg ville ha mer. Det var det å bare fly rolig og rundt, og det var jo majestetisk, misforstå meg rett. Det var helt nydelig, og de bildene som kom ut fra kamera var jo noe jeg fikk bare mer smak av. Så jeg skjønte jo det at det jeg egentlig hadde lyst til var jo egentlig hvordan kan jeg egentlig stupe ned den kanten her? Hvordan kan jeg liksom gjøre litt mer dynamiske bevegelser da? Og det var da det liksom gikk opp for meg at når jeg begynte å dykke inn i det, at FPV kom inn i bildet. Ja, og der er du first point of view, altså ja, first person view, ja. Ja, hvor du sitter på og har på deg briller og ser det dronen ser. Har på deg briller, flyr rett og slett manuelt, droner manuelt. Du har jo på disse, eller dagens droner med DJI, så er jo det en, jeg vil kalle en, nesten en autopilot, nesten. Det er jo også at du får veldig mye hjelp, og du har ikke fullstendig kontroll over dronen. Men FPV, så er det motsatt. Da har du total kontroll på dronen, og du må jo da se på alt annet rundt da, i forhold til vind og vær og selvfølgelig. Men da kontrollerer du jo alt selv, de forskjellige rotorene, hvor den skal. Du har liksom ikke noe safety button. Nei, ikke sant. Og det var den... Det var skummelt, egentlig, fordi etter hvert som jeg har flydd mer, gjort mer, så er det litt som disse klisjene, som er så sanne, at liksom, jo mer du kan, og muligheter til å gjøre, jo mer ansvar har du. Og det var det som har vært litt sånn... kanskje litt skummelt da, fordi etter hvert som jeg ble bedre og bedre, så var det jo det å kunne, eller jeg var nødt til å dykke lengre inn i regler, måten ting skal gjøres, slik at jeg ikke gjorde noe gærent. Og så har det jo de 2 siste årene har det jo bare blitt strengere og strengere, og etter min erfaring når jeg prater med andre kreatører, så har de rett og slett bare lagt bort
drone, for det blir for mye regler, for mye dildal og for mye ting å holde styr på. Gjelder det også for deg som, som driver profesjonelt nå? Eller gjelder det mer for holdt på å si, glade amatører som, som ikke har samme muligheten for å sette seg inn i regelverk og ikke orker å søke og ikke risikerer å få avslag og måtte betale avgifter for å søke likevel og så alle de tingene der? Nei, det var et bredt spørsmål. Nei, det gjelder jo egentlig for alle, om du er nybegynner, eller om du har gjort dette lenge. Ja, men jeg tenkte du hadde sånn ferdig utfylt skjema, så du bare setter på datoen og så trykker send, liksom. Nei, det som har vært utfordringen her, at jeg har måttet lære alt alene. Mm. Noe som er litt synd her i Norge, er at FBV-miljøet i Norge føler jeg ikke er like tett, som det kanskje, eller som jeg kanskje skulle ønsket at det var. Mm. Det tok meg halvannet år etter at jeg gikk inn i det, hvor jeg først ble kjent med to kamerater av meg som er utrolig dyktige FPV-piloter. Og det er da Philip i Lofoten og Babang i Tromsø. Som de som flyr FPV vet hvem er. Og da jeg møtte dem, så var det liksom første gang jeg fikk snakke med noen som ville dele og hadde erfaring, og vi kunne liksom spare med hverandre. Mm. Og det tok ganske lang tid, fordi reisen min med drona har jo vært veldig ensom. Å lære alt selv, rett og slett kaste seg. Men er det ikke kurs? Har ikke UAS Norge eller noe sånt, noe greier, eller noe fellesskap? Jo, eller noe? Det er jo det. Jeg vil jo si at man må vel på en måte gå velge hvilken vei du ønsker selv å kunne fly, ikke sant? Noen kjøper en DJI-drone og begynner med det, og så kjøper de en FPV fra DJI. Jeg gjorde jo det. Mm. Og så tester du ut litt ting. Noen bruker simulator som en startfase, hvor de lærer seg måten de skal fly. Det har ikke jeg gjort. Billigere i lengden, kanskje? Ja, det er billigere i lengden, men igjen så, hvis noen spør meg hvordan skal han starte, så hadde jeg jo nok sagt, start litt på simulator, bare for å se hvordan det er. Mm. Men rushet, følelsen, feelingen på hvordan det er å fly, ansvaret du har, står mye mer over deg, når du vet at det er en risk for at den dronen du flyr, kan skade noe, noen eller den. Mm. Og det for meg var egentlig litt sånn at man var nødt til å bare kaste seg inn i, og ikke en simulator, der kan du ha krasje og ikke forstå helt hvordan det fungerer. Ja, nettopp. Men du, å høre og på en måte føle hvordan du styrer dronen, og ikke se det mens han som spotter deg kan fortelle deg, oi, shit, det var nærme, pass på der. Altså, det er en utrolig god følelse, og ikke minst mestringsfølelse, når du først får til, og du blir bedre og bedre. Men hvordan er det å krasje med en FPV-drone? Jeg bare ser for meg, når du ser brillene der, at det blir litt som å... Hvordan? Den første gangen at det er litt som å krasje selv. Altså, du reagerer, og presser du deg bakover. Nei. For å motvirke impacten. Det er jo det. Jeg er jo veldig bevegelig når jeg holder på, og jeg prøver liksom hele tiden også å stå stille, men det å fly FPV er... Når du krasjer, så er det liksom... Du vet ikke før du har gjort det, så det eneste er at du... Det kan enten holde deg litt tilbake, hvor du liksom, du flyr, og så pass på den greien der, vær litt forsiktig, så du holder deg kanskje 2 meter unna. Etter hvert som du blir bedre, så blir du jo nærmere og nærmere, ikke sant? Og så blir du så varm i trøya at du kanskje prøver å gå under, i stedet for over, som er tryggest. Og så, når du først da, det skjer da, så blir man jo kanskje litt, for meg, så blir det jo nesten litt sånn, ja, nå krasjer jeg. Og så spørs du hvor du krasjer da. Jeg har jo krasjet flere ganger, og jeg tror det også er, det er jo en del av gamet. Det er jo for så vidt det, men det er jo en dyr del av gamet da. Det er en dyr del av gamet, men jeg tror og har veldig tro på det å feile. At du er nødt til å feile mange ganger for å forstå hvor viktig det er å huske på visse ting. Altså, jeg hadde nok ikke vært der jeg var i dag hvis ikke jeg hadde lært av de feilene jeg har gjort. Glemme å press record er jo en helt vanlig feil hos alle oss kreatører som filmer, ikke sant? Det skjer også med drone. Og så skal du liksom ha ett
et øyeblikk, og så glemmer du å rekorde. Det er jo det samme. Du feiler, og så sier kunden, ja, fikk du det? Nei. Ikke sant? Så det å krasje med dronene, det kan du velge å se på som, det er kjipt, nå røykte masse penger. Ja, det er kjipt. Men det er litt det der greien med at, ok, da vet du at du må være forsiktig, du må tenke på disse tingene. Hva er grunnen til at det skjedde? Og til slutt så ser du jo da at, ok, det var kanskje ikke vinden som jeg skilte på som gjorde det. Det var rett og slett dårlig forutsett. Manøvrering. Eller, ja, manøvrering, eller at jeg ikke gjorde de riktige kalkulasjonene. Mm. Ikke sant? Og det er litt sånn som når en 18-åring skal kjøre bil. Mm. Ikke sant? Forsikringssummen er jo mye større, fordi du vet, de har jo ikke den erfaringen. Nei. Samme er det jo med dronene, men det er jo også, det kan jo være livsfarlig. Det er klart, men det er jo en grunn til at piloter og astronauter trener uendelig mange timer i simulator. Nå er det selvfølgelig, de har enda dyrere leketøy enn deg, men ja. Ja, det stemmer veldig. Men du begynte altså som hobby, og så begynte du å ta oppdrag etter hvert, da, eller hvordan? Jeg begynte... Eller bare lekte du deg i årevis og... Nei, jeg... Plutselig satt du her. Plutselig. Det er... Folk har jo antatt at jeg har drevet det i mange år. Det har jeg ikke. Litt sånn... Kanskje noe blir litt overrasket av når jeg forteller, er jo at jeg plukket opp min første drone i 2022. Ja, vi har klokka nå. Det er jo da, hva er det? 2 år siden. Ja. Og da gikk det egentlig litt sånn der fra hobby til når jeg begynte med FPV, at jeg skjønte ikke helt hvorfor ikke dette her var utnyttet godt nok her i Norge. Så det var der interessen min var litt sånn, hva er det som, hvorfor er det ingen som gjør det? Så gjorde jeg litt research, og så jeg kanskje at det var et par, tre som kanskje ikke levde av det. Jo, en, men hadde masse kule gigs, og jeg tenkte, shit, det er folk som driver med det. Men fortsatt så synes jeg det var manko på tilbud av FPV i forskjellige marked, hvor man, jeg forsto egentlig ikke helt hvorfor ikke noen hadde utnyttet det tidligere. Mm-hmm. Så det var litt som at, når jeg spør deg om hvor mange røde biler er du kjørt forbi i dag, så husker jo ikke du det, men hvis jeg spør kanskje deg... Kanskje gule. Ja, ikke sant? Men det var det sånn jeg så på det som muligheter. Mm. Så jeg så jo og telte alle de røde bilene. Ja. Hvor er det jo mulig? Ok, greit. Vi har eiendom. Mm. Vi har konserter. Vi har events. Inndørs. Alt for lite av inndørs FPV. Hvordan kan jeg implementere det i det norske markedet og få folk til å forstå at det koster et 150 000 til 200 000 for en jib dagen, og så kan du heller betale en brøkdel for det og få enda kulere bilder. Mm. Og jeg hadde skikkelig troa på dette, og lidenskapen bare vokste, så det var de nærmeste rundt meg så jo at hva er det som liksom skjer. Så det gikk jo fra hobby til en veldig kort hobby. Det var så veldig lenge, til at jeg fikk helt fnatt og dilla. Så jeg bare gikk med hodet først. Og det er ganske tøft, for du har familie og barn, og da har du helt sikkert også gjeld som alle oss andre. Ja. Og så sier du opp en fast jobb med fast inntekt, som kommer med tikken inn på konto hver måned, og så skal du begynne å freelance med noe du ikke har drevet noe særlig med før. Det er ganske tøft gjort. Jo, takk. Jeg er ganske imponert over at du vet dette. Nei, ja, stemmer. Jeg er opprinnelig utdannet intensivsykepleier, og jeg jobbet da på thorakskirurgisk på Ullevål, og der fikk vi jo Så det var vant til at folk dauer rundt deg, så det er ikke så farlig med... Nesten, det var veldig... Vi var egentlig best på de som... Vi holdt de fleste i livet, vi hadde jo veldig gode tall der. Men jeg gikk jo fra... De fleste er vel i livet etter du har tatt en runde med dronen, og så ja, er det ikke det? Ja, ja. Nei, men jeg gikk jo fra åpen hjertekirurgi, pasienter, folk som stansa, havna i Oslofjorden og frøs, og stansa, kom inn, måtte få behandling, og en av de... Vi er vel en av få sykehus da, som hadde muligheten til å gi
den type livredning, som uten den så ville jo det vært 100% mortalitet. Mm. Så vi hadde en veldig viktig funksjon da, sammen med Rikshospitalet, og vi og jeg tok jo imot daglig pasienter som kom fra operasjonsbordet inn, og det var liksom min hverdag, covid for oss. Da stengte jo ned avdelingen, og vi gikk i gule dresser, og det var rett og slett et helvete å være intensivsykepleier, eller sykepleier for den saks skyld, eller helsevesenet, og jobbe under de omstendighetene. Og nå skal jeg ikke overdrive sånn sett, men det er verre steder selvfølgelig, og kunne, men det var med tanke på sånn som vi har hatt det. Mm. Så etter hvert så gikk jeg jo fra det, fordi det var litt, hva skal man kalle det? Ikke kalle det drama, men det var veldig mye konflikter i vår avdeling da om sammenslåinga mellom Riksen og Ullevål. Mm. Og det kom jo, jeg vet ikke om du har sett i media, det var veldig mye medieoppslag om de 24 intensivsykepleierne som... Jeg husker det var noe, jeg kobler ikke akkurat til intensiv og toraks ting, men jeg husker det var noe. Ja, og det var, men det var veldig mye, og det var mye på nyhetene, og det var liksom fordi det var så mange som sa opp. Mm. Og jeg var en av de. Akkurat. Og der så jeg det litt på, kall det kall, men at det var sånn, vet du hva? Jeg har jobbet som sykepleier siden 2009. Jeg er ikke så fornøyd med måten vi blir behandlet på nå. Jeg har litt, jeg har troa på dette. Jeg har veldig troa på dette. Mm. Så jeg valgte jo å ta en sjanse. Jeg var veldig usikker, og jeg var veldig redd da. Jeg husker det veldig godt. Så når jeg sendte inn oppsigelsen, så sa jeg, vet du hva, jeg gønner på, og så prøver jeg så godt jeg kan. Jeg selger noen ting jeg har, og så prøver jeg å funde dette, så ser vi hvor langt jeg kommer. Og her er den der tilbake på det med feilet, at jeg måtte tørre å og feile. Så jeg gikk, sendte inn oppsigelsen. Var ferdig i mars 2023, og det var da liksom jeg aldri så meg tilbake. Ja, 1,5 år siden. Ja. Og jeg vet ikke, det er veldig sånn rart å tenke på, litt overveldende nå, fordi det er så mye som har skjedd. Ja, for nå har du gjort ting for Karpe, og for Vålerenga ishockey, og for, altså... Det er liksom ikke sånn at du håper at du får et oppdrag for en bedrift til å gjøre noe en dag. Det er ganske mye greier du har drevet med. Ja, og som jeg sa vel innledningsvis, at jeg må nok klype meg, eller ta meg selv i nakkeskinn noen ganger, og bare fortelle meg selv hva jeg har klart å gjøre. Jeg føler jo ikke helt at jeg er der hvor jeg ønsker å være ennå, men som jeg sier, når jeg tar meg selv i nakkeskinnet og minner meg selv på at det jeg har fått til på så kort tid, og jeg har venner som liksom minner meg på at det har gått så fort. Ja, det har gått veldig fort, og det er ekstremt mye som har skjedd. Jeg har familie, jeg har to barn, jeg forsørger, og så har jeg delt omsorg selvfølgelig, og har leilighet og bil, og ikke sant, tak over hodet. Jeg er veldig takknemlig, og at jeg fortsatt kan stå her og si at jeg trenger ikke å falle tilbake på intensivsykepleien. Nei. Samtidig så er jo intensivsykepleie, eller sykepleie generelt, er jo noe hvor du alltid får jobb da, hvis du trenger. Hvis det her går gærent, ja. Så har du i hvert fall, jeg vet ikke om det er en slags trygghet, eller om det kan bli mer en brems. Det er jo en trygghet. Ja. Men det man kanskje ikke tenker på, er vel at det er ikke helt som å sykle. Ikke sant? Når du først er borte, den... sykepleie er erfaringsbasert praksis. Det jeg har gjort i typ 15 år i helsevesen, da, det er ikke noe som du bare får. Nei. Dette er sånne ting du må lære deg over tid og erfare, og igjen der også feile, og så skjønner du hvordan det skal gjøres på en ordentlig måte. Det er jo liv. Så det å falle tilbake på det, det er veldig greit, for jeg har den utdanningen. Men det er ikke noe jeg ønsker å gjøre, men jeg har jo tenkt flere ganger at jeg har lyst til å liksom ta vakter for å holde det ved like. Ingen tvil. Jeg merker jo selv at jeg savner det litt, men ikke nok til at jeg har lyst til å gjøre det litt ved siden av. Nei.
Nå har du jo, nå er det jo sikkert gode tider for dette her. Du har funnet en nisje og alt mulig sånne ting. Men 2020 til 2022 måtte jo vært bedre, selv om det var ganske kjipt å jobbe i helsevesenet. Så måtte det vært bedre enn å sitte med dette her og ikke ha oppdrag. Å, jo, det har ikke vært så mye å gjøre i de årene. Ja. Tenker du på det som frilanser, at det er... Jeg husker den tiden veldig godt, fordi det var liksom tungt for alle, og venner som holdt på med sånt, som ikke kunne, eller som egentlig bare satt og var permittert, ikke hadde noen ting, så hadde jeg i hvert fall jobb. Det var jeg selvfølgelig takknemlig over, og ydmyk for at jeg hadde. Jeg tror at det jeg også la merke til er at der hvor jeg på en måte har lært mest, da, som er YouTube, vi er jo ekstremt heldige som har disse ressursene til å kunne bruke og lære oss ting. Så jeg har brukt masse tid på YouTube, og de fleste som lærer bort disse tingene, og drev mye med det, gjorde jo dette under covid. Mm. Fordi de fikk tid. Det var ikke noe annet de kunne gjøre, de hadde holdt på med det. Og det var liksom sånn, alt traff til enhver tid, hvor at jeg, da jeg slutta, så kom det flere videoer om sånne ting. Det var DJI kom med flere ting. Det var liksom litt enklere å kunne få tak i droner, i stedet for eksempel i 2020, da, så var det jo der at da måtte du jo så å si nesten bygge alt selv. Nå har du jo anledning til å kjøpe ferdigbygd, ja. Og det sparer jo masse tid og penger på et vis. Mm. Ja. Men apropos ferdigbygg, du har jo med deg et par droner her, de som er på video, de ser at du har et par stykker sånne her. Ja. De ser ikke helt ut som ferdigbygg, synes jeg. Nei. Ja, vi selger ikke de der, i hvert fall. Nei, det gjør det jo ikke, men det er jo masse komponenter som det er jo mange som er ivrige FPV-piloter og entreprenører som lager baser for disse, sånn som den rammen til denne her store dronen her. Ja, for der har du en med 8 propeller og en skikkelig rigg oppå der, så du kan sette et svært kamera. Ja, ja, det er 20 cm, altså 8 inch propeller ganger 8, nei, ganger... Jo. 8. Og så har du muligheten til å ha en Komodo eller en Blackmagic oppå den. Det som er her er jo at du... Det er jo en del jobb. Du må jo... Det er mye lodding, forstå elektronikken, hva de gjør, hva jobben til de forskjellige komponentene er. Og så, ikke bare det, når du har fått bygd og lodda og satt på alt, så må du jo teste. Og så den her. Men styringssystemer og sånne ting, altså softwaren for å styre dette, er det noen som har laget til en sånn type base, eller sitter du og tuner? Tuning er jo nesten et helt annet fag. Der har jeg fått hjelp. Denne dronen her har jeg ikke bygd alene, den har jeg fått hjelp av en kamerat, som er, jeg vil si, er en av, jeg er i hvert fall kanskje den dyktigste til å bygge i Norge, som heter Victor. Og der måtte vi jo ha hjelp fra en, jeg mener det er i USA, hvor vi måtte ha samtaler og chat for at han skulle hjelpe oss, og så sende logg for å kunne tune dronen. Ja, nettopp. Så det er et annet fag, og så har du jo selvfølgelig ESC-en, som da er liksom motor, og FC-en, som er flight controlleren, som fikser, som på en måte... Vi forteller hva du skal gjøre, da. Så disse snakker sammen, og så må du ha et kamera å se igjennom. Så det er jo masse komponenter som du bare lager, men det viktigste er jo at alt fungerer ordentlig. Mm. At man ikke tar ut, liksom, bygger en bil, da, og så kjører du ut i trafikken uten å ha testet den på en grusvei. Men hva oppnår du med å gjøre det selv, i stedet for bare lime den toppriggen der oppå en ferdig drone? Det er, det første er vel mestringsfølelse av å kunne lage noe selv. Mm. Når det gjelder denne her, eller droner generelt, så er det jo litt det at da vet du, du vet selv hva du får, hva du har, hvilke komponenter du har brukt, som fungerer kanskje for deg. Så er det kanskje noe med løftekapasitet, for mange av de kommersielle dronene er ikke laget for å løfte mer enn sitt eget kamera. Riktig, og da blir det jo også noe helt annet i forhold til regler, ikke sant? Ja. De går jo, flyr du, du kan jo ikke fly mer enn 250 gram, ikke sant? På de små dronene jeg flyr, da blir det jo andre regler du skal forholde deg til, som da er liksom 350 meter fra bygg og mennesker, blant annet, men ellers så kan de jo da også fly spesifikk kategori. Så veien her har jo, det begynte jo med vanlig dronelappen A1, 2 og 3. Og så trodde jeg jo aldri at jeg skulle få A2.
når jeg først begynte. Nei, det var sånn, åh, klarer jeg dette? Men du er ikke her først og fremst for å snakke om regelverk. For Nei. Det er dørgende kjedelig. Men går det an å ta 5 minutter om regelverk? For det er litt sånn, du har disse A, 0, 1, 2, ja. 3. Ja, A, 1, A, 2 og A, 3. Ja, A, 1, 2, 3. Og så har du jo C-merkinga. Ja. Og så er det egne FPV-regler. Ja. Kan du ta litt grann kjapt om hva som er hva, og hva det betyr når du sier A2 og når du... For A1 er veldig enkel. Den sertifiseringen kan du ta på nett og ja. Veldig greit. Stemmer. A1 og A3 kan du vel ta på nett, ja. Kan du ikke det? Ja, og da kan du fly alt fra C0 til C1. Ja. Og C2, da kan du fly det A2. Det er veldig mye sånn hva, hvordan og hvis og hva kan jeg gjøre. Men ja. A1, for meg å fly sub 250, så kan du fly ganske tett inntil mennesker, men det man må tenke på er jo da GDPR, at du har personvern, ja. Og så at man da ikke flyr over folkemengder, så da kan du fly helt inntil, ikke sant? Ja. Når man flyr i spesifikk, så må man ha ballistisk vurdering. Da må man se hvor mye veier dronen hvis noe skjer, og jeg flyr 50 meter opp, hva kan være fallhøyden da? Da er det kanskje 30-40 meter fra mennesker, eller så må man holde 1-til-1-regelen. Det er så mye... Ja, for egentlig så er det vel tryggere å fly rett over huet på folk i tilfelle det går noe gærent, er det ikke det? Ja, nesten. Nei. Fordi dette er ned, så har den jo ikke den farten. Nei, men så vet du ikke helt hvor... Du vet jo egentlig aldri hvor dronen havner. Så derfor er det at du skal ikke fly over mennesker som ikke er involvert i A1. Du skal unngå det. Ja. Og den der er også litt sånn opp til tolkning. Folk tror bare, ok, greit. Men fly rett over folk. Altså, jeg prøver å unngå å fly over noen mennesker, eller hus, boliger, med mindre vi ikke har tillatelse fra, si, gårdseier, eller kunden, som da har et arrangement. Mm. Så, hvis noen hadde spurt meg, hva er liksom lettest, hva oppfordrer du meg til å fly i hvilken kategori, så ville jeg sagt, hvis du skal fly ganske nær mennesker, så A1. Ja, så rådet til nybegynner er, begynn med A1-sertifisering og en drone under 250 gram. Ja, A1, A3, nei, det ville jeg ikke si. Jeg ville heller sagt at begynn med en vanlig DJI, som hvis du skal ha sub 250, så kan du jo ha den der DJI Mini 3 eller 4, ikke sant? Som også da er C-merket. Så de har jo sikkerhetsmarginer bygg de, du får ikke flytt de høyere enn 120 meter. Nei, den er også litt kjip, fordi der er liksom reglene, står du nede ved et fjell, og du bestiger fortsatt fjellet langs riggen, så kommer du deg ikke høyere enn 120 meter, selv om du da er 50 meter fra fjellet. Nei. Og det er disse tingene som er litt kjipe, men det er jo derfor de har disse dronene, fordi de sikkerhetsmessig så skal det begrense at de som, eller flyvere, piloter da, ikke skal gjøre noe de ikke skal gjøre. De fleste har jo sett det klippet fra mange år tilbake fra en alpinbakke, hvor dronen bare deiser i bakken rett bak alpinisten. Alpinisten kommer i 100 km i timen, og dronen kommer i 100 km i timen. Ja, det kan fort bli stygt, altså. Veldig, og det er derfor jeg liker ikke å fly typ over mennesker, men jeg gjør jo det. Jeg har sett fra den Vålerenga-videoen, hvor du flyr over publikum. En ting er å fly over ishockeyspillerne, de tåler en impact. Det er jobben deres. Men publikum, du gikk ganske tett over de. Ja, og der har jeg er for at man kan fly over mennesker. Jeg vet ikke helt, det er flere steder der hvor det er liksom cowboy-regler, hvor du bare, i Brasil for eksempel, ingen bryr seg, de bare gjør det under svære event. I USA så kan du jo gjøre det, og så tror jeg reglene er det i Japan eller sånn, hvor du må ha, det var jo under 100 gram eller noe sånt, jeg er litt usikker. Du kan sikkert gjøre det i USA, men du blir jo saksøkt herfra til evigheten hvis noe går galt. Ja, så derfor må du ha alt, og derfor tjener jo de som driver med dette her 100-gangeren i forhold til det vi gjør i Norge. Ja. Det er markedet ganske så, fordi de har jo skjønt hvordan de skal utnytte dette. Men jeg, inne er vel egentlig det eneste stedet du kan, da, det begrenser jo høyden på dronen. Jeg liker ikke å fly en drone som veier over 250 gram når jeg flyr på disse stedene eller disse eventene. Nettopp fordi at de dronene, sånn som den her da,
Det er en av de som jeg har hatt med meg nå. Det er, de er gjerne, den her er jo veldig lett, men det er jo karbon. For det er en bitter liten sak i karbonrammen med fire propeller og et lite actionkamera montert på i tillegg til dronens eget kamera. Stemmer. Ja. Du må ha noe å se med, og det er ikke så veldig lett for de som filmer og filmer i 25 frames. Og det ser ikke, det er ikke, det er ikke så veldig gunstig for oss som flyr og ser i det, når du heller da kan se noe som har en høyere ISO, altså det er mye lysere, og så kan du egentlig så å si nesten se mørket. Ja. Og så har du et kamera som da er innstilt til omgivelsene. Som gjør selve filmingen. Ja. Ja. Men tilbake til det der med å kunne fly over mennesker, det er jo, jeg er for det, så lenge det på en måte, det skal være trygt. Jeg gjør jo, det er ikke bare å fly over mennesker, jeg gjør tester før dette. Jeg er vel innom et par ganger, for eksempel inne på Jordal, og flyr, bare for å sjekke, se hvor signalene er, noen steder hvor det på en måte er litt, det kan gå litt gærent, er det svake signaler, kan jeg fly rundt der? Altså, det er så viktig å preppe. Det er ikke bare lette dronen å fly. Under Slottsfjell, så Slottsfjell fikk jo nå Guinness rekordbok i verdens største nattklubb. Oi. Og da fløy jeg under blant annet Sara Larsson, og som var inne på natten, og det var kjempesvært. Og da var det jo, og Arif og Stig, de hadde liksom showet sitt der inne. Og da er jo en hev av mennesker, og under Stig og Arif sitt show, så senka de jo riggen opp på taket, lysriggen. Ja. Så det ble enda lavere. Så jeg hadde kanskje, jeg vil si, 10 meter fra publikum opp, og så blir det jo nesten sånn at jeg kan få epilepsianfall når lysa begynner å blinke hit og gevær. Mm. Så derfor er det så innmari viktig å gjøre den preppinga, fordi en ting, det viktigste er jo at ingen blir skadet eller får dronen på seg, eller, ikke sant, at den faller ned. Og hvis den da gjør det, så er det jo det som egentlig da er minst viktig, er jo alt det du har brukt av tid og penger for å bygge opp en drone, alt blir borte. Det er ikke sikkert du finner det kameraet igjen, altså footagen er også borte, altså da er liksom... Ja, for den overføres ikke til kontrolleren. Nei, det gjør ikke Nei, det. Nei, for du har jo en eget alt kamera der, selvfølgelig. Alt er der, så du må ta et SD-kort der, men det er derfor jeg også sier til kunder at for de som ønsker det, indørs, risken er mye større enn det de kanskje tenker, ja, men er det ikke bare? Jo, du kan si det er bare, men det er jo ikke det. Det er alt annet rundt det. Hvordan har du tenkt å fly? Hvordan har du tenkt til å fange øyeblikket? Hvilke øyeblikk er det som er verdt å fange? Mm. Og det er også ting jeg tror ikke mange tenker på. De tror bare, åh, det er kult å fly der og gjøre disse tingene. Du heller ikke ødelegger showet til noen. Ikke sant? Sara Larsson hadde jo en megarigg opp inne på scenen der. Og 8 dansere eller noe sånt sammen med henne. Ja. Allikevel så var de så snille og hyggelige mot meg og kunne la meg fly oppe på scenen og rundt. Og det ble noen fantastiske bilder. Men jeg vet også at hvis noe skjer, så er det på meg. Ja. Og hvis da jeg skulle krasje eller treffe artisten, så vil jeg ødelegge for alle andre. Mhm. Så det er ikke bare... Nei, du tar betalt for å levere et resultat, ikke for å være der og fly. Altså, så hvis du krasjer på slutten, så får ikke du... Da er alt på deg. Altså, ansvaret er på meg, og ja. det sier jeg i alle gangene, det er på meg. Og når noen sier, ja, men det er bare det, og du skal bare fly en time. Nei, det er ikke bare å fly en time. Det er utrolig mye å tenke på, og risken er så stor... Og det er derfor prepping er så utrolig viktig. Jeg har vært på mindre steder, mindre venues. Og desto enda viktigere å fly flere, kanskje 2-3 ganger, dra de 2 ganger dagen i forveien for å kunne preppe. Mm. Det er ikke bare å fly drone. Nei, for jo mindre lokalet er, jo vanskeligere må det være også. Ja. Jeg ser for meg en ishockey-arena. Er ganske stor, og du har litt slingringsmann. Men, ja. Du har flagg, du har folk som... Altså, fans er jo, kan være ganske ille. Altså, folk kaster ting altså, på festivaler. Folk kaster sko og telefoner og, ikke sant? BH-er i gamle dager. Ja, ja, jeg tror de fortsatt gjør det. Men faren for at noen treffer den, ikke sant? Og så, det har jo skjedd, som jeg har sagt. Jeg er veldig forberedt på feile, men
jeg håper på at jeg har lagt de fleste av de viktigste feilene mine bak meg og lært av de. Mm. Jeg har jo krasjet, det var en ganske stor artist en gang på Sentrum scene som var der, og da krasjet jeg høyttaleren på siden, og så, med en gang jeg krasjet tenkte jeg, og så jeg en av danserne bare sparka den til siden. Ja. Ikke sant? Dronen ble ødelagt. Ja, ja. Den tåler jo ingenting, ikke sant? Ja. Bare du ser på den, så er den jo ødelagt. Mm. Så, og da har jeg alltid med meg noe ekstra. Ja. Jeg må alltid være forberedt, og så er det jo selvfølgelig hvor stor er skaden, så hvis den er stor, så er det ikke sånn at jeg flekker den opp på nytt og prøver. Nei, men da tar du den med hjem og ser om den lar seg fikse. Det er jo en fordel da, med å kunne bygge og fikse sine egne droner, at du ikke må sende den til Nederland, til DJI, og vente 4 måneder før du får den dronen du, du har betalt for, og så har du ingenting å fly. Nei. Nei, ikke sant. Er det noen grunn til at det er såpass få? Er det nettopp fordi det er så krevende, og det er mye søknader, og det er mye forberedelser, og det er mye risiko, og det er mye ting involvert? Tror du? Eller er det bare at ingen andre har sett nisjen? Jeg tror det er mange som har sett nisjen. Så nå som vi har snakket om det, så popper det opp med folk som... Nei, jeg tror det er mange som har sett nisjen, og jeg tror det er mange som har lyst til å prøve det, og jeg vet at det er flere som... Nå har jo markedet blitt mye bedre for nybegynnere til å kunne hoppe inn i nisjen. Mm. Og jeg er veldig for at folk skal drive dette her. Det, jeg har snakket med flere, og jeg hjelper gjerne noen som tar kontakt med meg. Jeg ønsker at dette skal vokse. Jeg bare vil at når folk forstår hva de driver med, at de har et ganske stort ansvar. At dette er ikke ødelig for alle andre. Mm. Greit at du har lyst til å gjøre det, men du må tenke litt helhetlig på grunnen til hvorfor du gjør dette. Er det bare fordi det er kult å fly, eller fordi du har lyst til å gjøre det ved siden av videograf, å være videograf? Altså, jeg sier jo go for it. Mm. Men du gjør også eiendom. Ja. Det må jo være en litt annen greie enn Slottsfjell og, ja, og Sentrum Scene og Spektrum. Ja. Hva gjør du da? Nei, det var også, det var vel egentlig, der det var en sånn side hustle jeg så for meg skulle være det som skulle være ved siden av det å gjøre litt større ting. Mm. Og i begynnelsen så var det jo det jeg pushet litt på. Det første som slo meg var jo når folk la ut boligene sine, og så legger de ut 15 bilder på story. Mm. Og så er jo, 99% av de som ser det er jo ikke interessert, så det blir bare å flekke gjennom, eller gå gjennom 15 bilder på en story, eller whatever. Og da var det sånn, hvordan skal du hukke publikum til å kunne se på annonsen i stedet for å bare se på bildene? Ja. Det jeg tenkte på var, hvordan kan jeg utnytte det jeg lurer på når jeg ser på bolig? Og det er jo som regel planløsning. Ja. Ikke sant? Du, når du ser bilder, så går du frem og tilbake, du ser på planløsninga, du må ha en side oppe for planløsning, så må du ha en side. Jeg føler så skjønner du ikke hva du ser. Nei, ikke sant? Og der kom det der med at jeg lager 2 versjoner, en som er til Finn og en som er til Zoom, da, hvor du har lyst til å liksom legge til en lenke eller mailerhus kan bruke i sosiale medier. Mm. Det er ikke så mange som er så veldig flinke til å bruke de kanalene som jeg mener, det er jo der de fleste ser. Snart så tenker jeg at folk kan selge boligene på TikTok, ikke sant? Mm. Det, altså det er det jeg vil tro da. Jeg har jo hatt noen hendelser hvor noen har sett en bolig på Instagram og kjøpte fra etter at jeg lagde en video, og så kjøpte de den så å si nesten usett fra England. Oi. Ja, og den var jo litt syk, fordi da husker jeg at hun som jeg hjalp kontaktet og sa det til meg, og det synes jeg var helt rått. Og det er nettopp fordi jeg har trua på at jeg kan vise folk hvordan det ser ut inn i boligen, uten at de må drive og rote seg gjennom alle 45 bilder og 15 av de. Ja, for du flyr rett og slett fra rom til rom, du. Ja. Og viser dem. Ja, altså først så liksom lager jeg totalbildet, og så flyr jeg liksom inn vindu, prøver å liksom ikke gjøre det så veldig kjedelig, at du, de som er på Finn er jo allerede nysgjerrig. Mm. Ikke sant? Det er veldig viktig å tenke på at når du er på Finn, så ser du jo på bolig. Mm. Og da har du oppmerksomheten til folk. Og da er det jo, da vil folk se litt på ting de ikke har sett før. Mm. Så når du ser en vanlig video med det egentlig jeg kanskje føler at de 9 av 10 gjør, da, er jo at du har de samme bildene av de
samme stylingene som de fleste har. Ja, alle har den samme stylingen. Når de ikke har betalt for styling, så har de blitt bedt om å kjøpe pledd og se innlys. Ikke sant? Og bokstaver hvor det står home. Ja. Ikke sant? Og der er jo det at alle ser jo, alle er jo vant til det. Alle, det, bare sånn, det her er jo det samme huset jeg så på de tre andre gangene når jeg var på de andre annonsene. Mm. Og det er der jeg hadde lyst til å vri litt på det og gi holdt på å si, kjøperne en mulighet, ja, selgere for så vidt, til å kunne vise boligen på en helt annen måte. Mm. Og kanskje en måte hvor du setter spørsmålstegn på, ok, hva skjedde nå? Hvordan gikk du egentlig fra å være 20 meter fra penthousen til å fly inne, og nå er du inne på kjøkkenet? Mm. Der er liksom, og da vil du jo fortsatt se på, og da, det mener jeg da er en tiltrekningskraft til å få folk å gi en god følelse om, vet du hva? Vi må se på den her. Mm. Og sånn er det jo, sånn har det, og det er det samme som jeg sa det med røde biler innledningsvis, at jeg så jo på muligheter for hvordan man kan utnytte FPV. Ja, for det må jo være et gullegg, altså for det første så krever det jo en del å gjøre den flyvingen, ja, som du kan og ikke så mange andre kan, ja, og for det andre så er det jo en utømmelig, burde det være en utømmelig etterspørsel etter det. Ja. Så du burde egentlig ikke ha tid til å sitte her, du. Du burde bare være hjemme hos folk og fly, ja, gjennom vinduet deres. Ja, det har vært veldig mye, og det var jo i starten så var det liksom bare å si ja, ja, ja til alt. Mm. Om det var dårlig betalt eller ikke, fordi jeg var nødt til å bygge opp en portefølje. Mm. Men nå så har jo, nå er jeg så heldig at jeg kan liksom overprise det, og fordi jeg vet at jeg kanskje ikke har kapasitet, men hvis det på en måte er godt nok betalt, så skal jeg gjøre det. Mm. Ja, for det er sikkert ikke drømmejobb, det er sikkert ikke det mest spennende oppdraget du har, men det må jo være ganske, altså, betryggende å ha i bakhånd da, når du tross alt er freelancer. Jo, og no, det er det. Det er, jeg tok meg selv i sommer, hvor jeg nødt til liksom nesten klappe til meg selv, hvor jeg liksom sa, dette har jeg gjort igjen, nå skal jeg bare gjøre det, nå må du bare gjøre det på den måten, og da ble jeg nesten litt sånn, måtte jeg liksom gå litt ordentlig inn i meg selv og si, vet du hva, denne, hvis du spoler tilbake halvannet år fra nå, og du hadde sagt dette her, eller spurt om å kunne være med på dette her, mm-hmm, så du hadde sagt ja på flekken, mm, så vær så snill, ikke vær for høy. Og til neste pandemi skal folk fortsatt kjøpe og selge hus. Ja. Men det er ikke sikkert de har kjempearrangement på Slottsfjell eller i Oslo Spektrum. Nei, nei. Nei. Og det er derfor det er greit å ha noe ved siden av. Mm. Det handler jo ikke alltid om å bare gjøre det kuleste. Nei. Jeg ønsker jo å spre dette her. Prosjektene jeg har nå er kanskje ikke det alle vil se på Zoom-et. Og det er noen jeg ikke kan snakke om, men så har jeg en del store prosjekter med bolig, som er liksom store prosjekter da, hvor de ønsker en del. Og det er jo egentlig rett og slett det som jeg har gått inn i dette for i starten av, at jeg liksom tenker, det her, hvis jeg bare får inn dette her, så kan jeg gjøre egentlig litt de andre tingene som er litt, kanskje kall det gøy da, som for eksempel da, festivaler da. Mm. Ikke sant? Det er gøy, det har jeg lyst til å gjøre, men for å kunne liksom ta det der, akkurat budsjettmessig på alle festivaler, er ikke så veldig høy. Nei. Ikke sant? Nei, og det er jo, det er sikkert ikke alle som tenker sånn, men de fleste tenker nok sånn at først så må jeg betale husleia. Ja. Og så får jeg ha det gøy. Ikke sant? Og hvis du kan ha det gøy og likevel betale husleie, så er det greit. Men ja, jeg snakker med masse fotografer, og veldig mange av dem tar jo fortsatt sånne firmaportretter. Det er det som betaler husleia. Det er jo ikke kunsten som betaler husleia. Så jeg kjenner en skuespiller, han sa opp fast jobb på Nationaltheater i februar 2020. Han synes ikke pandemien var så kul. Han skulle bli freelancer. Ja. Og da er det veldig greit å ha, altså til neste pandemi, så er det veldig greit å ha noe å falle tilbake på. Ja. Det, så det er greit. Altså, i hvert fall jeg hadde sovet bedre om natta hvis jeg hadde hatt sånne ting også. Ja, for du da? Jeg har fast jobb og fast inntekt, og jeg får lønna på konto samme dag hver måned, og vet hvor mye som kommer og når det kommer. Og det er godt da. Åh,
og det hadde under pandemien også. Det er veldig, veldig trygt og veldig godt, synes jeg. Ja, og jeg tror det var litt sånn, det var jo en av de tingene som fikk meg til å begynne med dette her også, ikke sant? Altså, bare se videreutdanningen min intensivsykepleie. Jeg må innrømme, jeg var egentlig ikke klar eller ville det, men jeg skjønte at jeg ville bli forbipassert. At nå er det flere som gjør det. Ok, greit, men da, nå får jo du dette her sponset av jobben, og så gjør du dette også. Ok, greit, men jeg må bare gjøre det. Mm. Og det var litt den der, jeg husker første halvåret under utdanningen da, hvor jeg tenkte sånn, hva er det jeg driver med? Ikke sant? Jeg sitter på skolebenken igjen og driver, men jeg tror det er det som er litt viktig også, og for meg, i det reisen min akkurat nå, og liksom ikke være i min egen komfortzone for lenge. For det var det som skjedde, at grunnen til at jeg også gjorde det, var at jeg satt der, og når det var noe akutt som skjedde, så var det nesten litt sånn, ok, da var det bare, da må jeg bare hente det, ikke sant? Det var, jeg var liksom ikke, jeg var ikke redd for at jeg skulle gjøre noe dumt, fordi jeg var på en måte så rustet til det, og da merket jeg at jeg var, det her blir for enkelt. Sånn gidder jeg ikke egentlig å jobbe i 4-5 år til. Så du kunne komme inn en pasient med ja, altså, dobbelt hjerteinfarkt og kollaps av lunger, og du var fortsatt i komfortzonen? Ja, liksom? Men da var jeg liksom ikke, da var jeg kanskje på en sånn her intermediær sånn mellomstasjon, og da hadde jeg vært der noen år. Og da blir det jo litt det der med at, ok, greit, da var det bare hente det medikamentet og gi det, og så vet du liksom, alltid være forberedt, altså alltid være førevar, hva er den pasienten kommer inn med det, hva kan skje, ikke sant? Alt kan skje, men det er flere ting som er, det er større risiko for at disse tingene skjer, og når du da er så komfortabel, så føler jeg at da er du nødt til å steppe opp litt, tenker jeg, fordi da blir ting litt forskjellig. Samme er det med dette her, ikke sant? Jeg har møtt på så mye på en måte motstand på dette her, og masse liksom, man skal ha fått en del nei, masse nei. Og det er litt sånn at folk har meninger om alt. Men det handler jo det om å bare, vet du hva, å gi rett og slett han i andre, og ha trua på hva du selv ønsker, og hva er det du egentlig har lyst til å gjøre her i livet. Har du lyst? Jeg har lyst til å bygge mitt eget. Ja. Jeg har ikke lyst til å sitte og fly for noen andre, for eksempel, da, og bygge dems business, nei, hvis du skjønner. Og da blir det tungt. Da blir det utfordringer. Du er nødt til å... Klart, å være egen sjef og drive egen firma, det er en enorm frihet, men det kommer jo ikke gratis. Åh, ikke det i det hele tatt. Man taper så utrolig mye ting på vei nå. Jeg merker jo det. Det er jo kjempetungt. Jeg visste jo altså at noen ganger så måtte jeg liksom ha prioritert jobb fremfor barna, og det er kanskje noe av det får jeg vondt av å si. Men jeg har alltid levd etter den, ikke alltid, den siste årene så har jeg vel egentlig levd i den tanken om at hvis pappa har det bra, så vil dere ha det bra, og dere rundt meg ha det bra. Og det blir ikke bra sånn. Nei, det blir alltid gjerne litt verre før det blir bedre. Så det var jo det. Og jeg husker jo det at det bare er sånn, oh shit, når kommer neste lønn, hvordan skal jeg gjøre dette her? Ingen vet jo noen ting om dette her, hvordan skal jeg få dette her? Jeg får bare... Kan du planlegge ferier og sånn, eller kan du plutselig komme en greie? Det jeg kan ikke det. Nei. Men jeg vet at når det er høysesong, som gjerne er da sommerhalvåret, så er det veldig mye. Og det fikk jeg kjenne på, dette er jo min andre sommer, men jeg fikk kjenne det denne sommeren, så kjente jeg på det. Da møtte jeg litt veggen, hvor det her, jeg ble syk, og jeg ble svimmel, og jeg visste liksom at jeg kunne liksom ikke, ting jeg vanligvis liker, det kunne jeg liksom ikke gjøre. Det tok en ukes tid, og, ikke sant? Det er så mye, men jeg vet også at over åsen der, når dette er ferdig, så har jeg muligheten, sånn som nå da, så har jeg de prosjektene som du snakker om, som betaler husleie, og det er liksom de store prosjektene som jeg kan jobbe litt her og der. Men jeg har jo mer tid nå, og kan planlegger, og jeg har reist for å på en måte koble av. Men jeg vet at jeg får ikke gjort sånn som jeg gjorde da jeg var sykepleier, at jeg hadde ferie, jeg måtte ta ut minst 3 uker i fellesferien. Det har jeg ikke anledning til, og det har dessverre gått ut over
mine nærmeste. Og jeg har vært så heldig å, på en måte, å ha mennesker rundt meg som har hjulpet meg i de tidene hvor jeg er nødt til å kanskje sette frem av barna for å måtte gjøre det. Mm. Hvor jeg helst kanskje skulle hatt dem til å være med. Ja. Ja, for du kan ikke bruke dem, for jeg regner med når du flyr FPV, så må du vel ha med deg noen. Ja. Da må du ha noen som har line of sight. Stemmer. Ja. Da har jeg alltid med meg en spotter, men jeg kan ikke bruke barna mine. Sånn. Nei, for de må være 18. Ja, nei, du må, altså jeg vil si at du må i hvert fall være over 16, og i hvert fall skjønne hvor du har, du tror du må være 16 for å kunne ha drone, sorry, noen ser jeg vel 14 nå, men jeg har hatt med fetteren min som da skal spotte, og han er, hadde nok aldri tatt med han hvis ikke jeg følte at han var en som kunne hjelpe meg, det har jeg gjort ved en anledning, men ellers så har jeg ordentlig folk, helst folk som kan hjelpe meg, som filmer eller kan ta bilder, og, fordi det er jo også en fin anledning for dem da, å stå sidestage hos artister som egentlig bare gir deg tillatelse til 3 sanger i pit, og så får de egentlig være der, og så kan de ta bilder og egentlig oppleve det. Ja. Jeg glemmer jo heller aldri da han, fetteren min, fikk være med på en av disse eventene, og han bare, jeg bare sa, hadde du ikke du vært fetteren min, så det er og jeg hadde flott, altså, da jeg merket jeg ble litt sånn, fordi han, de blir så, det er en helt annen opplevelse. Ja. Ikke sant? Som jeg kanskje noen ganger glemmer at det er så kult å kunne stå der hos en så, eller ved siden av en så stor internasjonal artist, men det, ikke sant? Og så står du der, og så har du aldri vært på en scene før. Jeg husker jo det, jeg var pissnervøs når jeg... Mm. I gamle dager, sånn i 2023 og sånn, da du begynte. Ja, Erik, jeg er kjempeydmyk og veldig takknemlig for at jeg er på ingen måte noe føler at jeg er noe kar på hest som tror at jeg har nådd toppen på ingen måte. Jeg har, ja, det er vel livsvarig å tro, er det ikke det? Ja, det er det. Og det tror jeg egentlig fint er at vi er mennesker, vi glemmer jo ganske fort, og det gjør jeg jo. Og at jeg husker at jeg fortsatt er bare Denver, som egentlig bare har lyst til å komme seg gjennom livet og nyte det så godt som mulig. Hvordan får du sånne oppdrag? Altså, du hadde jo ganske store oppdrag ganske tidlig. Ja. Hva gjorde du av geniale markedsføringstriks for å få til dette her? Eller kjente du folk? Eller? Det gikk jo egentlig før at folk sa hele tiden at du hadde så stort nettverk. At jeg hadde stort nettverk. Jeg tror ikke alltid nødvendigvis at det bare har noe med nettverket å gjøre, fordi man kan si at de kan hjelpe deg med å gjøre det, men det er ikke alltid bare det det står på. Det er jeg som må gjøre jobben og vise det, så jeg tar på ingen måte noe fra de som har hjulpet meg, men det å begynne med å få disse greiene er jo egentlig å bare kaste ut, jeg kan gjøre det. Det var så lite av dette her før, da jeg begynte å fly hobby i 2022. Hvordan skal jeg gjøre det? Jeg husker jo den første... Jeg har jo dratt på ferier, kjæreste og med familie, og de har måttet vente utallige timer på meg for å drive og bare stoppe hver eneste sted på Malfa-kisten, steder i... Jeg har tatt med deg dronene inn på beachclubs, alt det, bare for å si, kan jeg fly gjennom her? Og jeg har disse sertifikatene, jeg kan, ja, ikke sant? Det begynner der, så jeg bare gjorde alt, og så når jeg ser tilbake på det første videoen jeg la ut, og jeg var veldig sånn redd for å liksom legge ut ting, hva kan jeg? Og jeg husker kvaliteten på det første jeg la ut, det er jo crap som egentlig alle andre kreatører sier at du må begynne et sted. Mm. Så jeg bare, ok, da bare gjør jeg det, og så bare legger jeg ut masse, og så prøver jeg å få så mange oppdrag jeg kan ved å bare bruke og utnytte alle steder jeg er. Så om det da var på en beachclub i Tyrkia til en fjelltopp i Italia, i Amalfi-kisten, hvor jeg må be hele familien min vente på meg en time fordi jeg skal fly FPV. Det er ikke det verste stedet å vente på Amalfi-kisten. Nei, det er ikke det, men de blir jo temmelig irritert på meg. Det er, altså, hva folk på en måte jeg har, eller de nærme personene i mitt liv har måttet
oppleve på grunn av min lidenskap, ikke sant? Det er også åpnet for at jeg har fått disse oppdragene jeg også har gjort, fordi jeg har liksom sagt at jeg kan gjøre det. Jeg startet jo, var det en av de første, var vel fort at jeg snakket med en kompis som var daglig leder i Jumpyard, ikke sant? Et barnevennlig sted med trampoliner og sånn. Og han syntes det var helt rått. Så vi filmet jo det, og så snakket jeg med en veninne, som snakket med en veninne, som jobbet i JCP, og så, som ga meg en sjanse til å være der, og det var gratis. Og så jobbet jeg gratis for å kunne, og så fløy jeg i sentrum. Det var liksom den første gangen jeg fløy i sentrum, måtte søke, og hadde aldri vært gjennom den prosessen. Men, og det, ikke sant? Det kost, altså, jeg tenker jo på det tilbake at, jeg husker jo da, jeg tenker, det kost, folk tar ganske mye for at folk skal kunne fly i sentrum. Ja, for i hvert fall før så kostet det 5000 bare å søke, enten det ble innvilget eller ikke. Ja, det gjør det, men nå er det jo sånn at du får vite om det, hvis du, det blir innvilget, altså hvis ikke du, det blir innvilget, så trenger du ikke å betale. Nei, ok, for først måtte du det. Nei, eller jeg har vel egentlig aldri fått den avvist at jeg, så, men det skal jo ikke være sånn. Nei. Så det begynte der, og jeg husker jo at det gikk jo rett fra å filme i, filme en brillebutikk, Specsavers i, hva var det da, ved Vatlandstunnelen midt i sentrum, til at han som var der, du, kan ikke du være med å fly på, vi har jo den årlige JCP-festen, ja, ikke sant? Og da var det jo det, fordi jeg fikk den anledningen fikk jeg jo da, på grunn av disse venninene som hjalp meg, og liksom, jeg hadde jo vel, jeg tipper, jeg husker tre stykker som sa til meg, vet du hva, den vil du ha så lidenskap for dette, at du kommer til å klare det, ikke sant? Og på grunn av det, så har det liksom hjulpet meg da til å ville ønske å ta disse tingene, og så gjorde jeg det på JCP, og så har det bare bygd seg, og så har jeg bare fått disse, og så sto det stille, tenkte jeg, nå skjer det. Så får du motstand, og så tenker du, det, folk skjønner det ikke. Og så sitter jeg der, og så, men når du har så trua på det, og du bare fortsetter og fortsetter, du må liksom, du må ikke gi deg. Det er der liksom folk, der folk slutter, der skal ikke jeg slutte. Nei. Det var det jeg sa til meg selv. Det er her folk sier, nei, dette er for vanskelig, dette går ikke, det er ingen som ser det. Og ved å snu på den mentaliteten, så kom det plutselig litt her. Så tok jeg kontakt med Stavkroa i Hemsedal i påsken. Nå fikk jeg filmet Balenciaga, Broiler, altså store artister der, og Stavkroa er kjempelite, ikke sant? Jeg husker jeg kjørte testrunden min første gangen der inne, og så bare krasjede jeg med en gang, ikke sant? Ikke sant? Og da, dette kan jeg ikke gjøre, ikke sant? Og så begynte, når du har trua på en ting, og du vet at dette her er noe du skal, så har jeg veldig tro på den energien da. Og så begynte det å balle på seg, og så kom det litt mer, så var det litt sånn vintergreier. En kompis av meg hadde Audi på Gol, og skulle kjøre på isen. Det var så gratis. Jeg måtte bare få ut, presset ut alt det jeg kunne, bare for å være litt sånn allsidig. Ja, for å ha en portefølje og vise. Ja, ja. Og så kommer sommeren i 2023. Og jeg er på halvparten av festivalen, og da var jeg også der med Karpe. Ja. Hvor da de også hadde, tror jeg, liksom, Karpe var jo en av de første. Jeg hadde, fikk en av de, var så heldig til å kunne filme en av de store øyeblikkene med dem, som jeg faktisk er en av de jeg er mest stolt av, fordi det var liksom den motstanden jeg fikk, eller vi fikk, til å gjøre det, men fortsatt. Ja, for da er det motstand fra arrangør og fra de som er i lokale og, og sånne steder, eller hvor kommer motstanden fra? Du har jo sikkerhetsteam da, rundt dette. Ja. Det er ikke alle som sier at, ja, greit, jeg husker jo det, den andre gangen jeg fløy i Karpe, så var det sånn, ja, vi vet, den vi har gjort det vi gjorde bort på Stavern, det ble dritbra, og vi er veldig fornøyd. Men det dere spør etter nå, liksom, det er for risikabelt, det kan ødelegge hele showet, og men allikevel så sier jo gutta at nei, men jeg vil ha det. Og så får vi pressa det inn. Ja. Og så får jeg litt den der, og så får jeg liksom beskjed. Altså min spotter fikk jo beskjed. Altså, dere kan ikke fuck opp. Nei. Du fucker opp nå. Og det ville jo ikke han si til meg, spotteren sa jeg ikke til meg, men jeg visste veldig godt hva som sto på spill. Ja, for da er det jo, da får, ikke bare får ikke du gjort sånn senere, men ingen får vel gjort noe sånn riktig. Senere. Riktig. Mm. Og da husker jeg at jeg, det er jo egentlig en ganske lang historie, men og når jeg var ferdig, da jeg hadde fått et klipp jeg fikk, så var det, det var ikke, jeg var,
jeg ble liksom, det var så mye å tenke på at jeg husket ikke helt om jeg hadde presset record, men jeg var, ja, jeg, bare sånn, det var bare en liten sånn bagatell jeg tenkte på at nei, nå har du kanskje ikke, du har det ikke før du har det. Og så tar jeg opp Mac'en, setter i neste kort og ser, og så ser jeg at jeg tror hvis jeg hadde gjort det der 100 ganger, så hadde jeg ikke klart å gjøre det en gang til det jeg gjorde på en av de, og da bare husker jeg at jeg jublet og kom, hva har skjedd, og bare tenker jeg, faen, jeg klarte det. Og det er liksom en av de øyeblikkene som jeg har tatt med meg fra alle ting som skjedde i sommer i 2023, som bare har fått meg til å bare, fy faen, den reisen her, det er liksom ikke bare der vi ender, men den reisen her, folk må forstå hvor gøy og hvor stort det her er, når folk kan se det fra min vinkel, som egentlig ikke de fleste får gjort, da. Nei, det er derfor vi har det her, så folk kan se det. Nei, det var litt, det ble litt dypt, men det er, Nei, men jeg forstår det. Altså, jeg begynte her i Foto.no da vi startet butikk, og vi begynte på et bittelitt lokale oppe i Østerdalsgata, oppe i tredje etasje, og ingen visste at vi drev butikk, og alle trodde at vi bare var et sånn redaksjonelt nettsted. Og så har vi bygget oss opp til å være Norges største fotobutikk, og har en kjempebutikk her, og ja, nå har vi messe i disse dager, mens vi spiller inn her, og det er altså en kjempegreier. Ah, og det er jo litt det samme eventyr. Det er ikke, jeg er jo bare 1% av dette her, så jeg er ikke akkurat nå, jeg er jo ansatt og sånn, men jeg føler meg som en del av eventyret. Og det er et eventyr. Så jeg skjønner det veldig, veldig godt, og for deg så må det være enda større, fordi det er ditt i mye større grad. Ja, det er det, og da dere... Da jeg fikk spørsmål om at de sa at de ville ha meg på podcasten, så tenkte jeg, å shit, jeg har jo husket at liksom å komme innom her og liksom tenke på alt det, og se hvor mange som egentlig av alle kreatører som er innom her, og liksom, dere er jo de største, og det å bli spurt om å være med her er liksom, det er jo igjen veldig ydmyk og takknemlig. Det er morsomt, for jeg føler litt på samme måte med gjester som kommer og som gjerne vil komme her. Så det er sånn, oi, vil du komme hit? Nei, altså, jeg synes det, jeg føler meg veldig privilegiert som kan få lov til å være her. Og det gjør meg jo mer, desto mer ydmyk av å tenke på at jeg har fått være så heldig å gjøre alt det jeg har gjort og på den veien, og at det har gått så fort. Det er ikke gitt, eller sagt, at det skal gjøre det, og igjen, det er veldig, det blir veldig fort følsomt for meg når jeg går tilbake og tenker på hvor mye jeg har offret. Det er mye som har stått på spill, og nære venner og personer som har stått meg, som på en måte har gått utover, og jeg hadde helt ærlig aldri klart det uten dem heller. Virkelig, fordi... Nei, man står jo aldri alene. Altså, det er ingenting man gjør man egentlig gjør alene. Nei, men i en sånn reise hvor du skal hoppe inn i en nisje som egentlig ingen kan helt hjelpe deg med, ingen kan helt forstå det å åpne, altså starte en bedrift, ja, der har du noe, du har en fellesnevner. Mm. Men det å kunne... starte en nisje som å fly FPV, og egentlig ikke noen forstår helt hva du driver med. Det er en grunn til at mitt selskap heter Nerd. Ikke sant? Når jeg sa det, bare, det ja, for du er, ikke. Firmaet ditt heter Nerd Productions. Ja, og det er fordi jeg har nerda så utallige mange timer, og sitter på en lørdag og heller gjør det, hvor kjæresten liksom helst skulle hatt meg, og jeg liksom ikke var... er helt til stede, fordi jeg drukner i det, ikke sant? Ja. Og barn som må spise middag rundt 4 droner, fordi den ene der, de to av dem må jeg fikse. Altså, det er en utfordrende situasjon, og jeg har flere ganger jeg har følt meg alene i det. Mm. Og jeg husker jo det ble veldig godt, jeg husker jeg snakket med han Babang, i Tromsø, og han husker han sa til meg etter den etter han sa til meg nå, det var vel nå i vinter, så sa han liksom fy faen, det du har fått til, jeg er så stolt av deg, jeg vet akkurat hvordan det å stå der hvor du er og liksom hoppe ut av det du driver med til vanlig og bare, for han gjør jo det samme, og så se hva du har fått til nå, nå har du gjort dette her, og
for ett år siden så kjente ikke vi hverandre eller noen ting. Og det setter jeg så utrolig pris på, og det betyr veldig mye, fordi det har vært en reise hvor jeg vil si kanskje en person som har stått nærmere liksom vil forstå enklest, og dem forstår du ikke like godt som meg, hvor ensomt det kan være til steder. Nei, til steder, til tider. Og så må du ha hodet mentalt, da. Så da kommer jo alt annet ut, alt annet jeg driver med, ikke sant? Det er jo på en måte, hvordan skal jeg holde composure, eller være være sterk nok utenom det, fordi det er så mye annet enn bare å fly en liten, et lite lektøy, da. Om du skal si det på en måte. Ja. Det er ikke bare, det er en reise, og ja. Men det er vel sånn at jo hardere du har jobbet for å få til noe, jo mer fornøyd blir du når du får det til. Jo lykkeligere blir du av å få det til. Ja, jeg ser jo på det at det er jo liksom reisen, altså jeg blir lykkelig av det, men jeg tror det er disse mikroøyeblikkene som har gjort meg lykkelig. Jeg vil ikke si at det at jeg har blitt dronepilot og klarer å leve av dette her har gjort meg lykkelig, men den reisen av å kunne fortsette å gjøre dette her, og det på en måte er min sikkerhet, ikke noe, ikke sant? Det er det som betaler husleia, det er det som, og jeg er så heldig og kan gjøre liksom hobbyen min. Det er ikke så lett å gjøre hobbyen sin til når det plutselig blir jobb, når det er ikke så kult alltid når du vet hvor seriøst ting er. Ikke sant? Jeg tror det viktigste for meg er at jeg tar de små mikroøyeblikkene og husker egentlig den følelsen hver og en av de situasjonene har gitt meg, og det er derfor jeg bare fortsetter å gjøre det, og jeg har fortsatt flere delmål jeg har lyst til å fortsette, og jeg har ikke lyst, altså, den dagen jeg merker at dette her er sånn her, åh, nå begynner det å bli sånn kjipt, da må jeg finne ut, da må jeg gjøre noe annet. Den sorgen tar vi når den kommer. Ja. I mellomtiden så tror jeg vi sier helt sikkert. Tusen takk til Lenner for at du kom. Tusen hjertelig takk for at du kom. Det var veldig gøy å høre, veldig gøy å se dronene dine. Dere som hører på, ta en kikk på YouTube, for disse dronene er ganske kule, altså. Hvor mye kan løfte den store der? Det er vel, den kan faktisk, jeg tror, da, til hvert fall 2,5, men det er ikke det jeg vil. Ja, så jeg prøver kanskje halvannen. Ja, da, altså, da har du mye, ikke sant? Det er mye med batteri og flytid. Altså, jo mer vekt, jo mer må du jobbe, og du vil ikke belaste dem for hardt. Nei. Så det her er sånn, folk tror bare at du kommer, nei, vet du hva, vi bare setter på det batteriet, og vi bare setter på det kamera. Nei, for den her er tunet egentlig da til en Blackmagic, og faktisk en Komodo, så godt det kan, uten at det skal være for mye vibrasjoner og ødelegge bildet. Veldig gøy. Tusen takk til alle som hørte på, alle som så på. Mitt navn er Erik Forlund, teknisk ansvarlig var Elise Røysland, og som vanlig så er vi tilbake om en uke, vi altså.